Hallo alle sammen, det Matboksen her. Velkommen tilbake til Kirby and the Forgotten Land. Vi nå I verden 3, Wondaria Remains, så det på tide å hoppe inn I verdenen. Welcome to Wondaria. Så la oss hoppe rett inn. La oss se hva denne verden har å by på. Den ser veldig kul ut I hvert fall. Det virker som den inspirert av Tivoli og slikt. Så det blir spennende. Dette stedet så da veldig kult ut. La oss gå litt rundt, og ja, stemmer, vi fikk oppgradert denne I forrige episode. Vi har nå dobbelt pistol, veldig kult. Jeg liker den veldig godt, nå må jeg bare se om det noe som gjemt bak kulissene. Ser ikke sånn ut, så da kan vi gå denne veien, litt til høyre også. Vi må sjekke hver bide, krik og krok, så vi ikke går glipp av noe som helst. For det vil vi ikke gjøre. Oh, gakkak, jeg føler at det kanskje en ting med gakkakene. Sånn hils på alle gakkene. De følger etter meg! Kanskje det sånn at jeg må finne alle gakkakene. Og så få de til å liksom følge etter meg. Kanskje det en achievement. Jeg ser flere gakkakker der oppe til høyre og til venstre. La oss se hva som skjer hvis vi klarer å samle alle gakkakkene vi finner. Kom til meg, gakkakk! Følg Kirby, deres naturlige leder. Følg piratkongen Kirby, og der mamma gås. Eller kanskje jeg må gjøre det for å komme meg videre, faktisk. Eller kanskje jeg håper det for en sånn optional ting, jeg. Sånn at jeg får en premie for å levere tilbake alle gakkakkene. Det hadde vært veldig koselig hvis jeg fikk det. Nå har jeg 4 gakkakker. Vet ikke hvor mange det skal være. Kanskje det en som har gjemt seg bak her også. Kan det være det? Hihi! Åh! Burger! Burger til meg! Åh, se på alt her da! Se på vi får kake også. Jeg har ikke funnet noen flere enders. La oss se om dette holder for mamma-dukk eller gås borti her. Det 5! Vi fant 4 av 5. Hvor kan det siste være? Jeg tror den I området her. Under der! Nei, popcorn! Det var ikke en gakkak. Det jo ikke sikkert at gakkakken trenger nødvendigvis å være I dette området her, men jeg vil jo tro at det et startområde den gakkakken siden mor gakkak var liksom der. Vi får holde øynene våre åpne. Kan den være på topp? Og der den! Du, den gjemte seg veldig godt. Den var liksom bak statuen, men vi fant den. Her din siste gakkak. Help the lost ducklings, find their mama. Yeah, vi klarte det. Vår første achievement gjort. Da fortsetter ferden. Her har vi fire ability. Jeg vet ikke om jeg vil være den. Kanskje vi trenger den siden den var der. Men jeg beholder min pistol ability siden vi nettopp oppgraderte den. Der har vi en svær forvokst kanin. Fikk med deg. Du billettselleren kanskje? Kirby vil ha gratis inngang. Og da stod du I veien, så da måtte du fjernes. Skjønner du? Frøken eller herr kanin. Jeg fant en iskrem og litt penger. Skal vi se, tror dere at det en slags gimmick med disse her? Kan vi ødelegge disse? Kan vi sitte oppe den? Kan jeg spise den opp? Mouthful mode? Au, ok, jeg hadde lyst til å prøve om jeg kunne sette meg inn dem, men jeg tror de skader meg. Jeg tror ikke jeg burde prøve det egentlig. Så vi lar dem bare være. Her vi en cutter. Du, det frister egentlig litt altså. Vet du hva? Jeg heller faktisk ha cutter abilityen. Fordi det en ability jeg liker så veldig godt. Jeg elsker disse chakram-ringene. Nå sier man at jeg ikke kan gå I den gugga her, så la oss fly over. Det kan gå til at jeg kan stå I den, bare at jeg går sakte eller noe. Men jeg vil ikke riske at det kanskje kan være at jeg mister liv. Løp! Ok, vi kom oss over. Nå må vi bare time dette riktig. Jeg kan bruke chakrammene mine, ikke sant, for å få tak I den pengen. Au! Ok, dude, vi må bare løpe, vi må bare løpe. Vi har ikke tid til det her. Løp, Kirby! Ta den hemmelige røde pengen. Og den chakrammen der også. Åh! Ok, jeg bare blir veldig treng. Hei! Seriøst, jeg fløy. Åh, dude. Det fordi jeg treffer bilen. Den høyere enn meg. Det kunne ikke jeg lukte, da. Jeg trodde jeg fløy høyt nok som det var, men tydeligvis ikke. Jeg blir så skeptisk når de gir meg nye abilities hele tiden. Jeg bare sånn, hvilken det de vil jeg skal velge? det en grunn til at det en freeze-ability her, liksom? Burde jeg ta den? Ja, vent. Ja, det ser ut som jeg kan... Hvis jeg bruker freeze-abilityen, så ser det som jeg kan... Gå og gjør meg uten at det gjør noe. La oss prøve det. La oss teste dette ut. Det funker! Ok, da burde det være freeze-ability her, for da kan vi komme oss over... gjørmen uten at det gjør noe. Her har de sikkert gjemt et eller annet, vet du. Jeg sikker på at de har gjemt et eller annet her inne. Dette liksom perfekte sted å gjemme noe. La oss følge toget! Jeg tror jeg vil opp den plattformen der, egentlig. Det en plattform på begge sider da. Oh, det en knapp! Åh, det en timer, ikke det? Jeg tror dette en timer. Ok, la oss se hva som skjer. Jeg må sikkert forte meg dit på en timer. Hopp! Åh, du var nesten. Kan dere passe dere? Dere I veien. Thank you. Ok, det var jo ganske lett.
Det var ikke spesielt vanskelig det. Kanskje det var såpass lett fordi at jeg hadde secrets. Kanskje det var så lett siden jeg hadde glider ability og ikke satt meg fast i gjørma. Jeg vet ikke hvor lang tid man egentlig får, men jeg følte at jeg fikk mer enn nok tid. Jeg driter i den pengen der, jeg får være, jeg vil ikke miste livet mitt. Åh, jeg trenger den. Vet du hva, før jeg dreper den apen, skal jeg bare se om jeg trenger hammeren et sted. Ok, det er flere hammerer her, så jeg tror vi good. Uansett. La oss aktivere denne. Ok, der døra. Tror jeg vil fortsatt beholde hammeren, altså. Men... Nå ble jeg skeptisk når det to dører å gå inn. Hvilken dør det jeg burde gå inn? Nå føler jeg at jeg kommer til å gå glipp av noe, men la oss gå inn den døra. Ja, vi i hvert fall på et nytt sted. Jeg føler at jeg gikk glipp av noe nå, ass. Men, vi har ingen vei tilbake, så vi får bare fortsette ferden videre, holdt jeg på å si. Au! Så vi ser hvor den her tar oss inn. Secrets. Gi meg deres. Og makron. Nå fikk jeg også makroner. Jeg digger makroner. Min favoritt er sånn salt lakris makron. Mouthful mode. Fantastisk. Coaster mouth. Dette er ganske kult. Ok, hva er det med å gjøre? Jeg kan tilte til sidene. Ok, la oss prøve å få tilbake alle myntene, folkens. Dette kommer sikkert ikke til å bli sånn veldig lett, men vi prøver vårt beste. Ok, jeg trodde ikke jeg skulle få tak i den, men jeg var høy nok tydeligvis. Det virker ikke så veldig vanskelig, egentlig. Det virker ganske overkommelig. Sier jeg nå, så mister jeg alt jeg har der. Bling! Trykker på knappen. Capsule! Hold øynene åpne for eventuelle ting vi kan samle. Det var vanskeligere enn jeg trodde, faktisk. De har sikkert gjemt en Waddle Dee her et sted også, vet du. Tror du ikke det? Dette liksom det perfekte stedet å gjemme en Waddle Dee, da. Det jo det, faktisk. Ok, det var litt vanskeligere enn jeg trodde. Jeg gikk glipp av en knapp! Tenk om det var en Waddle Dee. Det var en Waddle Dee, vet du. Jeg vil kjøre videre. Men du, jeg nesten sikker på at det... Ja, det var en Waddle Dee. Ok, jeg tar en runde til. Siden jeg her. Der fikk vi den! Vi klarte det. Og det åpner porten! Haha! Det var så å si plettfritt faktisk andre runde. Jeg tror jeg fikk så å si alle tingene. Så det var ikke bad i det hele tatt. Og der fikk vi også reddet denne Waddle Dee-en. Nummer 2 av 4. Da er vi on track fortsatt. Så det veldig bra. Kan jo være en eller annen hidden mission vi har gått glipp av. Men, bortsett fra det, så vi der vi skal være. Hvor vi nå, tror du? Vi har de spikesene. Jeg tror jeg fortsatt vil beholde min freeze ability. For den var veldig... digg å bruke egentlig. Jeg elsker å bare glide bortover bortover gulvet, holdt jeg på å si. Det føles veldig bra. Vekk med deg. Bam. Så må du vekk dessverre. Mini freeze. Bort med deg. Opp her. Så fly over hit. Samle alle disse penger, stjernepengetingene, hva vi skal kalle dem. Og så går vi videre bortover. Vekk med apevannen. Jeg håper ikke vi trenger den hammeren til noe. Vi har liksom latt dem være igjen. Jeg vil bare se om det er hemmelig her oppe. Det er ikke noe hemmelig her. Det burde vært noe hemmelig der. Nei, vekk fra meg. De der er creepy. Jeg liker ikke de der. De er kjempe creepy. Vekk med deg. Du er skummel. Kom meg vekk fra meg. Skal vi se. Enda mer harpussyr. De hopper veldig, ass. Sånn. Vekk med deg. Knuser deg i 1000 biter. En grilla kalkun, eller kylling. Grilla kylling. Som bare lå i kroken og ventet på Kirby. At Kirby skulle spise den kyllingen. Grillet Kirby-kylling. Nei, ikke kast klubba det på meg, ja. Jeg ser den der, ass. Jeg ser den. Jeg må ha tak i den før jeg gjør noe som helst annet. Gi meg den kapsulen. Jeg vil ha kapselen. Hva gjør nå? Waddle Dee. Waddle Dee. 3 av 4. Vi er fortsatt der vi skal være. Vi har ikke gått glipp av noen av de. Jeg ser glittere bak der. Jeg skal sjekke det ut i en straks. Popcorn! Det noe mer gjemt her før vi går videre? Ser ikke sånn ut. Da kan vi trygt forhåpentligvis gå videre. Det kan gå til når jeg har gått glipp av noe, men det får bare være.
We have to keep on keeping on. Eller hva man den sier. Et eller annet ordtak som du kan bruke her som passer. Ok, her føler jeg de har gjemt et eller annet sted. Det bare virker veldig logisk. Veldig glad jeg har beholdt min isability. Som her borte er det et eller annet, vet du. Her har du gjemt et eller annet. Jeg bare vet det. Men hva? Hva er hensikten med disse sølepyttene borti der? Ikke vet jeg. Men kanskje vi finner ut av det hvis vi går en annen vei. Jeg kan vanne gården. Jeg kan vanne hagen. Dude, jeg større enn jeg i det der Kirby-spillet. In Kirby's Gorm... Hva heter den? Jeg glemte hva det heter det. Det Kirby-spillet som nettopp kom ut der det var om å gjøre å spise mest mulig. Kirby's Gourmet Race? Det hørtes ikke helt riktig ut. Det Kirby's... Kirby's Dream Buffet var det. Stemmer. Det var. Minner meg litt om det, bare at jeg enda mer større og litt mer vannete. Litt mer water weight. Og jeg ser hva vi må gjøre. Vi må vanne alle disse triste plantene. Gi dem litt nytt liv. Det tydeligvis 8 blomster til sammen. Ok, hvor er resten? Jeg har en hypotese. La meg ta en tid til oss hoppen her. Nei, her har jeg vært allerede. Har jeg gått forbi noen planter? Jeg bare sjekker ordentlig. Så jeg ikke går glipp av noe som helst. Det er ikke noe her borte. Nope. Da beholder vi denne abilityen litt lenger. Så ser vi om det er noen flere planter i nærheten som trenger litt vann. Kan jeg klatre på den her i det hele tatt? Nå sier man at jeg ikke kan klatre på den her. Jeg kan ikke det, vet du. Da tar jeg den sjansen på at det er lenger borte ved banen, og at det er et nytt sted jeg kan få mer vann. Så jeg kan vanne blomster. Det ser sånn ut, for her er liksom mer gjørme. Så jeg regner med resten av blomstene er oppe der, kanskje? Kanin! Dude, ansiktet på de kaninene. Gi meg litt sånne viber. Til de kaninene i Super Mario Odyssey, de Brutals, vet du. Bare ansiktet var litt sånn likt. Var litt sånn kaninaktig. Au. Der vannpytten min, vet du. Her det mer vann, vet du. La oss fylle oss opp, og skylle vekk all den gjørma. Det visste jeg ikke, men jeg kan tydeligvis bruke vannet på å ødelegge hele attraksjonen nå. Det jo veldig greit å vite. Det ikke det noe problem lenger. De kommer ikke min vei. Jeg kan bare sprute med masse vann. Så vanner vi bakhånd litt, så vi kan komme oss opp og videre til neste nivå. Jeg var litt for treg. Så går denne veien. Her er det planter, vet du. Men det bare 3. Kan det være? Kan det bare være at det en plante som skjuler seg under hjørmen? Kan det det? Kan det være en plante her? Hallo? Hva det som skjer bak der? Hva det som her nede? Clever! Der vant vi alle blomstene. Dude, vi fikk en scroll. Please, tornado-ability. Jeg vil ha tornado-ability. Upgrade. Tornado. Toy Hammer. Ikke det jeg vil ha. Men greit, jeg får ta det med. Men det var ikke det jeg hadde lyst på. Jeg ville ha Tornado Upgrade. For jeg elsker den Tornado Ability-en. Så jeg vil gjerne få oppgradert den. Men da får jeg vente da. Fordi spillet ville ikke gi den til meg, nemlig. Så da får det bare bli sånn, da. Får bare være. Au! Jeg liker egentlig ikke Freeze-Ability-en så veldig, fordi den så veldig svak. Du må holde på så sykt lenge før du liksom får gjort noe som helst. Vi trenger hjelp av vannet en gang til. Sånn. Her vet du. Dette en fontene regner med. Wihee, så kult da. Ser så kult. Vi cleaner opp hele greia. Jeg føler at jeg spiller Super Mario Sunshine. Jeg skal clean opp all that icky looking, icky paint like goop. Som ligger rundt i Delfino Plaza, Delfino Isle, Delfino Square, Delfino Plaza, Isle Delfino, jeg husker ikke helt. Men samme kan det være, hallo, jeg ser det der, skjønner du. Da må vi teste en ting, kan jeg stå på toppen her? Jeg har på følelsen at jeg må gjøre noe her, skjønner du.
Hva skjer da? Kan godt hende det jeg måtte gjøre for å komme meg videre, men la oss prøve. Hvor tar denne vannet oss hen? Å ja, til mål. Nei, men så greit. Da tror jeg vi klarte det meste bortsett fra en objektiv. Så vi får se hva det nå, nå som vi redder alle disse Waddle-Dee-ene. Så kan vi se hva det siste objektivet også var. For jeg ikke helt sikker på, faktisk. Vi redder med vi får sett det nå. Ok, det et eller annet vi har hoppet over her, tydeligvis. Og det Enjoy the view from top of the rocket. Ah. Ok, det gjorde vi ikke. Så det får bare være. Waddle-Dee og... Den tror jeg vi hadde før. Nei, Conemouth Kirby. Tydeligvis ikke hatt den før. En vanlig Waddle-Dee. Jeg tror ikke vi har så mange capsules, derfor alt liksom nytt. Der beseiret vi første bane i verden nummer 3. Åh, det ser ut som neste bane skal være på en racetrack, Circuit Speedway. Det så veldig kult ut. Jeg håper vi skal reise med kamp. Race. Jeg håper vi skal liksom ha kappløp eller hva det heter. Det hadde vært veldig kult. Men ok, folkens, det var alt for denne episoden av Kirby and the Forgotten Lands. Tusen hjertelig takk for at du så på, og hvis du likte videoen, legg inn en liker, abonner på kanalen hvis du ikke det fra før, så ser jeg dere i neste episode. Ha det bra!